Hei! Min navn er Ola, jeg er en 22 år gammel mann fra Sørøst-Norge, og for øyeblikket befinner jeg meg i Trøndelag og studerer film. Men som du sikkert kan se, så filmer jeg dessverre denne videoen med mobilkameraet mitt for øyeblikket, og det er fordi jeg dessverre klarte å glemme HD-kameraet mitt og Blue Yeti-mikrofonen min hjemme. Men jeg lover at jeg kommer til å få plukket opp disse utstyret veldig så snart. Så jeg håper virkelig ikke at du kommer til å dømme kvaliteten på denne videoen for mye på både bilde- og lydkvalitet, for jeg lover at det vanligvis kommer til å være bedre. Jeg søker på potetrollen for jeg føler den er perfekt for meg. Det er svært få ting som jeg brenner for mer her i verden enn videospill. Jeg elsket dem helt siden jeg var 4 år gammel og spilte mitt aller første videospill, som var Sonic Advance 2 på Game Boy Advance. Jeg føler at dette var en fantastisk mulighet til å dele min brennende lidenskap på videospill med flere mennesker. I tillegg føler jeg at dette var en fantastisk mulighet for meg å kombinere mine 2 mest brennende lidenskaper, videospill og videoproduksjon. Helt siden jeg var 12 år gammel har jeg elsket videoproduksjon, og dette ville vært en perfekt mulighet for meg å kombinere de 2 tingene jeg brenner for mest her i hele verden. Jeg er heller ikke særlig kresen når det kommer til hva slags spillsjanger jeg spiller. Dette betyr ikke at jeg er kritisk til spill mens jeg spiller, det betyr bare at jeg har ingen favorittsjanger. Og det høres kanskje litt counterintuitive ut, men mitt motto med videospill har alltid vært at jeg aldri sett poenget med å holde meg til bare 1 eller 2 sjangere, når det er så mange fantastiske videospillere ute som jeg da ville gått glipp av hvis jeg bare hadde holdt meg til 1 sjanger. Jeg bare elsker å etterforske spillverden og oppdage nye spill og sjangere som jeg aldri har prøvd før. Så med andre ord, hvis dere hadde spurt meg om å anmelde noe, så er det stor sjanse for at jeg for øyeblikket sagt ja, selv vil jeg ikke ha noe erfaring. Rett og slett bare fordi jeg elsker å oppdage nye typer spill. Det er så masse fantastisk der ute som dere kan oppleve, og jeg håper jeg kan dele det med resten av verden. Uansett hvem dere velger på denne sendingen, jeg tipper at dere kommer til å produsere ekstremt mange bra videoer for dere i fremtiden. Jeg gleder meg veldig til å se på alle de nye anmelderne som kommer på deres kanal. Hva får du hvis du kombinerer free-roaming beaten up action gameplay sammen med en rekke urelaterte minigames og en dyp, rørende historie, men samtidig har en veldig rare og wacky sidehistorier som er helt umulig å ta seriøst? Høres ut som et rot helt uten like, spør du meg. I det minste er det det jeg ville sagt, hvis ikke Yakuza-serien hadde kommet til å bevise meg feil. På en eller annen måte klarer Yakuza-serien å balansere alle disse elementene helt uten problemer. Spillet jeg skal ta en titt på i dag er det ofte oversette spillet i serien Yakuza 5. Hvis det er en ting som ikke skuffer dette spillet her, så er det den dype, engasjerende historien som holder seg virkelig opp til den høye standarden for story som vi har kommet til å forvente fra Yakuza-serien. Til tross for at storyen i spillet har noen få rare pacing-problemer hver gang den bytter karakter. I Yakuza 5 gir deg muligheten til å spille som hele 5 karakterer. Som alltid vender seriens hovedkarakter Kiryu Kazuma tilbake, som nok en gang prøver å legge sin Yakuza-fortid bak seg. Denne gangen har han tatt opp jobb som en taxisjåfør, men akkurat når han tror han endelig har klart å legge sin fortid bak seg, blir han nok en gang tvunget inn i Yakuza-verden. Kiryus gameplay er hovedsakelig gjort i hans tradisjonelle beat-em-up-stil. Han har ekstremt raske og kraftige angrep, og er nesten et ustoppelig powerhouse. Det kan argumenteres at han kanskje er litt for mektig og blir kanskje litt for overpowered. Men det er et eller annet som er ekstremt tilfredsstillende ved å banke dritten ut av enhver fiende som prøver å terge med deg. Kampsystemet kan dessverre bli litt irriterende noen ganger. Mye på grunn av hvor mange mennesker som faktisk har lyst til å bølle med deg i dette spillet her. Noen ganger har du lyst til å bare komme til neste oppdrag i spillet, men så angriper en fiende deg rundt hvert eneste hjørne. Og det er veldig irriterende. Yakuza-spillet har alltid hatt denne mekanismen, men i Yakuza 5 virker det som det er spesielt mange fiender som vil bølle med deg. Heldigvis er kampene fort gjort, og kampsystemet er veldig gøy, men det blir kanskje litt irriterende til tider. Noen ganger har du bare lyst til å fokusere på å etterforske hubworlden, og finne alle hemmelighetene som er gjemt i kriker og kroker. Spillet inneholder hele 5 hubworlds! Dette er det meste Yakuza-serien noen gang, selv i ettertid. Kamurocho og Sotenbori fra de tidligere spillene returnerer nok en gang, og det kan til tider være litt kjedelig å etterforske dem for 500 gang. Men til gjengjeld for dette så har vi hele 3 nye hubworlds som vi kan etterforske, og de oppmuntrer sterkt til å etterforske dem for å finne hemmelige collectibles. Utenom Kiryu returnerer også karakterene Saejima og Akiyama fra Yakuza 4. Akiyama fokuserer mer på hastighet enn på styrke. Han er desidert den raskeste karakteren i hele spillet. Saejima på en annen hånd er et powerhouse helt uten like, og fokuserer mye mer på styrke over fart. Han er mye tregere enn de andre karakterene i spillet, men til gjengjeld slår han hardere enn en lastebilkollisjon.
Et splitternytt i Yakuza-serien er også karakteren Shinada. Shinada sine vanlige angrep er garantert de svakeste angrepene av alle karakterene i dette spillet. Man gir opp for det at han har en helt unik og mye sterkere firing-style når han er i heat mode. Den femte karakteren man kan spille som er kanskje den mest kontroversielle karakteren i spillet. Man får endelig muligheten til å spille som Kiryu sin adopterte datter, Haruka. Men ettersom hun bare er 15 år i dette spillet her, ville det vært litt upassende å putte henne i slåsskamp med helt voksne menn. Selv om det hadde vært litt kult å sette en 15 år gammel jente banke dritten ut av voksne menn, hadde det kanskje ikke vært like kult å sette de voksne mennene banke dritten ut av henne. Og det er nettopp derfor de valgte å gjøre Harukas gameplay til en rekke med rytmespill og minigames. Dessverre kan denne delen ha tatt timesvis å komme seg gjennom, og det er ikke noen måte å skippe den i det hele tatt. Og selv om jeg personlig liker denne delen her veldig godt, fordi jeg elsker rytmespill, så kan jeg lett forstå hvorfor mange folk synes denne delen her er kjedelig. Alle karakterers helse, styrke og ferdigheter kan bli oppgradert ved bruk av experience points som det samler opp i løpet av spillet via å bekjempe fiender, gjøre sideoppdrag og fullføre minigames. Sideoppdragene kan variere fra alt fra å være ekstremt morsomme. Stop! You violated the law. Nani? Ekstremt kjedelig. Og til og med ekstremt rørende. Yakuza er selvfølgelig ikke det samme uten minigames. Og her kan du gjøre alt fra karaoke, fisking, bowling, darts, biljard, you name it! Kan du tenke på noe som helst slags minigame som eksisterer i videospill, er det stor sjanse at disse befinner seg i Yakuza. Dette betyr at Yakuza-opplevelsen blir egentlig aldri helt kjedelig og døll, for hvis du begynner å bli lei av fighting eller dansing, så kan du alltid gå og gjøre et eller annet minigames, og det er garantert at du finner et eller annet ender om å like. Yakuza 5 er et gøy og avhengighetsskapende spill, som fra utsiden virker som det balanserer kanskje litt mer enn det den burde tåle, men for en eller annen grunn klarer å få det til å virke, til tross for den litt kontroversielle ruten som gameplay til Haruka gikk. Jeg vil derfor gi Yakuza 5 en sterk 8,5 ut av 10.